Revolusjonsrøst, Arudolf Nilsen, 1926. Gi meg de rene og ranke, de faste og sterke menn. De som har tålmod og vilje, og aldri liv går hen. Og selger min store tanke, men kjemper til døden for den. Gi meg de kolde og kloke, som kjenner min virkelighet. Bedre enn mange som sier de tror, trenger jeg noen som vet. Intet er mer som skrift i sand, enn løfter om kjærlighet. Gi meg de bitter og steile, som ikke har frykt i sitt blikk. Gi meg de gudløse stolte, som ikke har trang for mystikk. Som dristig vil skape en himmel her, efter sin egen skikk. Gi meg de brennende hjerter, som aldri gir tapt for tvil. Som aldri kan kues til mismot, og ha sorger til hvil. Men som møter hver seier, hvert nederlag, med det samme usårlige smil. Ja, gi meg de beste blant dere, og jeg skal gi dere alt. Ingen kan vite før seieren er min, hvor meget det virkelig gjaldt. Kan hende det gjelder å redde vår jord. De beste blant dere er kalt.